Her i Dublin fikk vi i går en ny norgesmester. Kevin Larsen ble norgesmester i Pot Limit Omaha, og han ble 47 315 euro rikere. Vi gratulerer så mye. Det ble deltakerrekord i både senior- og ladies-event i går, og sammen med da 8 Game i dag, så blir det altså tre nye norgesmestere vi skal få litt senere. Main event, hovedturneringen, starter også i dag, så dette blir ordentlig spennende å følge på poker.no og på våre sosiale medier. Og selvsagt på sportskanalen litt senere i dag.